Hallo. Jeg har vært ute og jogget litt i nabolaget mitt. Og så er jeg så jævlig gira igjen. Fordi jeg har fått noen gode nyheter som jeg skal dele med deg, selvfølgelig. Først og fremst håper jeg du liker bloggen min. Og hvis det er noe du synes kan være bedre eller har noe feedback i det hele tatt, så setter jeg utrolig stor pris på om du skriver det til meg, for jeg har alltid lyst til å bli bedre, alltid lyst til å gjøre bloggen bedre, alltid lyst til å finne måter å komme igjennom til folk da. Ellers har jeg lyst til å fortelle noe helt sykt som skjedde meg her, ja. Jeg har vært hos en kamerat i Stavanger, og når jeg skulle dit så tenkte jeg skulle ta Lavprisekspressen, som er sånn billig bussgreier. Jeg glemte helt at det er jo like billig å fly. Men anyways. Og så steller jeg meg på busstasjonen og venter, og så kommer bussen, og så går jeg sånn utenfor og bussen og prater i telefon og sånn. Og plutselig så kjører bussen fra meg. Og jeg bare, nei, så begynner jeg å løpe etter med kofferten og sånn da. Det hjelper jo ikke, hun bare kjører videre. Så tenkte jeg, ok, wow. Heldigvis da, så er busstoppen på Foxtrot er sånn at den kjører ned om flyplassen, og så tilbake igjen, og så ut på E18. Så tenkte jeg, ok, men hvis jeg bare står på fortauet på togover, nei, gangoverfeltet der da, så stopper hun, ikke sant? For da sto jeg der med bagasje og vinkert og greier. Og så steller jeg meg på overgangen her da. Nå kommer bussen, og jeg står og vinker, hun bare rister på hodet og kjører videre, vet du. Så jeg begynner jo å løpe etter og med bagasjen min og alt mulig, og skal liksom ta henne igjen da. Men hun stoppet jo ikke, hun begynte å kjøre til Stavanger uten meg. Og bussen bak så jo det her og ble helt sånn her, wow. Så hun plukket opp da, bussen bak. Så ble det sånn car chase. Hvor en buss jagde en annen buss, men hun kunne jo ikke fortsette med det da, for hun måtte jo følge sin egen rute etter hvert. Helt absurd situasjon. Helt utrolig at ikke hun stoppet. Så det som skjedde da, var at jeg måtte hoppe på en annen buss, som gikk ned til Kristiansand, fordi den originalbussen den stopper i Kristiansand en time da, og venter der før den kjører videre til Stavanger. Så da rakk jeg det med 10 minutters buffertid, altså å hoppe på mens det stod i Stavanger og ventet, så rakk jeg bussen da, og alt var fantastisk, jeg tok det med et stort smil. Men, det er ikke alt. For når jeg skulle tilbake fra Stavanger hjem til Sandefjord, så tror du ikke det er samme bussjåførdama. Og alt går fint, jeg er på vei liksom, så stopper jeg på bensinstasjon. Så sier hun at hun skal vente i fem-ti minutter da, for hun skulle sjekke et eller annet med bussen. Og så gikk jeg inn på do da, på bensinstasjonen. Og tror du ikke bussen har kjørt når jeg kommer ut igjen? Det er helt sykt, da står jeg midt i, jeg vet ikke hvor det var, et sted mellom Stavanger og Kristiansand da. På et øde sted der liksom, står jeg, og hun har kjørt av gårde med bagasjen min. Og jeg bare synes det var helt tragikomisk. Så jeg ringte jo opp til selskapet igjen, og da var det samme servicedama som satt der, som for øvrig var utrolig koselig. Og hun bare, nei, hun ble jo like overrasket som meg, vet du. Hun bare, det er ikke mulig, skulle hun ringe opp igjen og få henne til å snu. Så ringer hun bussjåføren dame opp igjen, og ber henne å snu. Men hun nekter å snu. Altså, hun kommer ikke tilbake med tingene mine og kjørt fra meg. Det er helt ville saker. Så jeg bare står der og ler, vet du, i telefonen. Er det sant? Er det sant det du sier til meg? Så det som skjedde da, var at heldigvis beholdt jeg roen da. Jeg hadde vært for 2 år siden, hadde jeg rognet helt, for jeg tror jeg hadde skjelt ned både henne på telefonen og bussjåføren, men det gikk jo veldig fint da, og da jobbet jeg virkelig med meg selv, altså da jobbet jeg, ok, det her er bare en hendelse, det er ikke noe positivt eller negativt, det ser sikkert noe kult ut av det, og det er et eventyr, ikke sant, og det var jo det som skjedde, at jeg fikk jo da, til slutt så betalte busselskapet da
drosjetur for meg da, så da fikk jeg jo drosje fram til Kristiansand, og så sto bussen der da og ventet på meg. Hun hadde, det var helt syk opplevelse da, men da kom jeg meg hjem i tide da også da, så det ordnet seg alt sammen. Jeg vurderte når jeg gikk inn på bussen da, om jeg skulle kjefte på bussjåføren eller ikke, men så tenkte jeg meg om at det er ingenting godt som kommer ut av å ta verdi av folk, som jeg akkurat har skrevet på den posten over her, er at du får det du gir, ikke sant? Og, så jeg bare takket over for at hun ventet på meg, og så håper at hun har en bedre dag senere. Hun har sikkert fått kjeft av sjefen sin allerede, i og med at jeg ringte inn til dem. Så. Men moralen med det her da, eller hva er egentlig moralen? Jeg hadde egentlig bare tenkt å fortelle det, for det var så morsom historie. Moralen er, gi verdi, og du vil få verdi. Ellers så er jeg jo jævlig sterk da, fordi jeg har akkurat pratet med Neil, og han har sagt at han skal dele, jeg er så heldig, og du er så heldig, at han skal dele en del innhold med meg, som er, det er så fett da, fordi Neil er kanskje den i verden jeg ser mest opp til når det kommer til nettverk, skape nettverk og sånn da, og han har liksom vært i Las Vegas nå, og blitt kjent med de største i den industrien her da, og så, jeg har ikke lyst til å si noen navn, men fordi dere skal få vite det nå veldig snart, men det her er bare en liten sånn, et lite drypp, som du sier på radioen, at det kommer noe sykt, sykt kule, verdifulle poster, som er direkte da fra Neil. Jeg fikk overtalt den litt. Så kan vi jo se om jeg har fått noen post, hvis du lurer. Bare reklame. Ok. Suksess. Jeg håper du satt pris på den lille historien her. Jeg håper du setter pris på bloggen min og det jeg skriver. Og jeg håper også, hvis du liker det som du leser, at du sprer det videre. For jeg er veldig gira på å få spredd den kunnskapen vi alle sitter med. Da, og de ideene og de livsverdiene som jeg synes er utrolig viktige. Ja, that's basically it. Vi ses neste gang. Gled dere til hva som kommer videre, for det er kos, tro meg.